Jeg vil se litt på det med det nye regelverket, avtalen mellom Norge og Russland i forhold til det med fiskedumping. Der det sånn at førstestatsadvokat Lars Fause går ut og veldig kritisk til den nye avtalen. Han mener at det bevismessig vil være umulig å finne ut om det her fisk som dumpet, om det fisk som detter av trålen, eller om det fisk som kastet fra båten. Det skal altså være ifølge innslaget så sier statsråden at det her snakk om fisk som det umulig å få ombord, som detter av, eller som allerede ødelagt. Og dumping av fisk fra produksjon ombord vil fortsatt være ulovlig for alle, sier hun. For å illustrere hvor vanskelig det her kan være, så det vel sånn at hvis statsråden finner meg attmed jernbanelinja, liggende satt med jernbanelinja, uavhengig av tilstanden min, så kan det vel være problematisk for statsråden å umiddelbart svare på om jeg blir hevet av toget, eller om jeg hopper selv. Statsråd Berg-Hansen. Representanten Bakke-Jensen har helt klart rett i det siste spørsmålet. Jeg tror det vil være særdeles vanskelig uansett. Men jeg håper det skal være litt enklere i Barentshavet for dem som skal gjøre jobben der. Spøk til side. Det handler om selvfølgelig å få et regelverk som har legitimitet. For det at i fangstoperasjon så det opplagt at der kan ting skje. Fisk kan komme i klem, den kan ramle, så det å ha et 100% totalt og uten tvil regelverk også vanskelig for fiskerne på den ene siden. Derfor var det at den da kom fram til den nye formuleringen i avtalen med Russland. Det som ekstremt viktig å si, det altså da det som skjer i forbindelse med trålhal. Da kan det skje ting som gjør at det kan aksepteres. Alt annet vil være forbudt. Så skal jeg være ærlig og innrømme at det krever litt tilpasning, så derfor det jo viktig at alle aktører, inklusive Kystvakta, Fiskeridirektoratet, alle aktørene setter seg ned og diskuterer det nye regelverket og håndhevingen av det.